Særlig begeistret, for jeg er kommet oppover med rekebåten Trygg. Karsk er noe av det verste jeg vet å spise. Jeg tenkte å kjøpe hele Gapskrattfestival. Og disse lavvoene av Terje Øfstedal før du havner for skiftretten. Unnskyld, et øyeblikk, det ringer, beklager, det er Kjell Inge Røkke. Hva er det du sier? Har det landet et romskip på Kvernberget flyplass? Skal de hente Ole Gunnar Solskjær opp til himmelen? Skal han trene Sankt Peter United? Over mitt lik, det kommer ikke på tale! Gi meg vår Herre på tråden øyeblikkelig! Hallo, er du der, herren Sebalot? Du, dette er Kjell Inge Røkke som ringer. Det kommer ikke på tale å hente opp Ole Gunnar ennå. Vi har store planer for ham i Molde. Jeg kan ikke heller sende opp Kjell Magne Bondevik. Ikke det, nei. Enn om jeg frelser Terje Øfstedal? Er det en umulighet? Jeg har prøvd mange ganger, ja vel. Da er det ett å gjøre. Vi må forhandle. Du får sende agenten din. Ja, han har ikke vært her på over 2012 år. Det er mange som ventet på han hele tiden. Ja, send han nedover. Så tar vi det derifra. Nei, han skal slippe å ligge i en krybbe. Han skal få himmelsengen på Rika seile. Ikke noe stall denne gangen. Ja, jeg skal invitere til et bedre måltid. Send han nedover. Ja, da var det i boks. Dette var bedre enn fitte. Ja. Jeg må tulle litt mer her, for jeg begynner jo, vi får putte Ole Gunnar ned i lomma igjen da. Han ordner opp det meste han røkker, men det bringer meg litt på et sånn kort tema. Jeg tenkte litt rundt det fair play i fotball. For det heter seg, jeg driver å undervise litt i sånn aktivitetslederkurs, det heter seg at barn og ungdom gjør som vi gjør, ikke som vi sier. Men de største profilene er de så gode forbilder som vi ønsker. Vi tar turen tilbake til 1994, Molde har slått Rosenborg ut av køppen på Lerkendal, og Åge Hareide, det var bare det egentlig som skjedde her. Nei, jeg er litt sånn, jeg nekter å takke for kampen, altså. Så jeg har alltid vært god venn med henne, så jeg skjønner ikke hva som skjedde her nå, altså. Nils Arne Eggen. Nei, så takk ikke han Hareide for herre, vet du. Altså, du spilte jo ræva fotball, vet du. Men har det bedret seg på 10 år? Tenkte dere, det var Brann med han Erik Bakke på midtbanen, Ålesund med Kjetil Rekdal, sånn mot slutten. Harbort, gå og drikk mer, du din jævla alkes! Erik Bakke. Jeg har aldri vært noen kamerat med han, og kommer aldri til å bli det. Og så bruker de, så står det at vi skal snakke fint om dommeren. Vidar Riseth, han er helt forferdelig der. Vidar Riseth, du må jo skjerpe deg litt. Jeg er noe sånn av mitt klære å springe på en halv banerunde og følge med i spillet. Det må de være hjernedøv eller 53. Jeg vil ikke si noe gærlig om norske dommere. Men det må jo være hjernedøv alt sammen, liksom. Og så har vi det der, de bruker matbilder, metaforer. Åge Hareide er voldsom. Det er liksom, nå har vi de på gaffelen. De skal steikes levende, altså. De skal grille i sitt eget fett, altså. Til og med mat blir brukt som en straff. Ivar Hoff kommenterer Lillestrøm Viking. Straffespark! Arin Sund, Gottmannen, over 200 skåringer i tippeligaen går frem for å ta det. Elendig straffespark! Elendig! Den gutten bør ikke få kveldsmat i kveld. Til og med fordøyelsesprosessen ble brukt av en Tom Nordli. Du vet det, Karsten Skjeldred, at når du sitter på et offentlig toalett, så trykker du ikke på i samme grad som du sitter hjemme på høtta. Så da skal vi la Kong Harald få avrunde med en konklusjon på fair play. Er det der, Harald? Nei, kjære alle sammen. Jeg har alltid sagt til dronningen at han må spille fair play. Dessuten så dronningen bestemte oss for at jeg skulle reise alene opp hit i dag. Og det synes jeg er helt konge. For det er ikke så lett å være konge bestandig. Man skal være konge i kongeriket Norge, og det er en fornøyelse. Så skal man være svigefar, og det er en blandet fornøyelse.
Jeg pleier å si til dronningen at jeg behøver ikke å kunne så mange vitser lenger. De har alle sammen giftet seg inn i familien. Ja, tenk dere bare, denne svigersønnen min var i men. Dere kan høre stemmen her. Det er så fantastisk deilig å se dere. Jeg synes dere elsker å forgudre alle sammen. Vi skal alle få være med Per Heimel og meg med neste tv-serie her. Så i stedet for å fortelle vitser og historier, så forsøker jeg å muntre opp dronningen med en annen parodin. Jeg er HMS-ansvarlig på slottet. Dronningen er PMS-ansvarlig. Så for å øke testosteronnivå, så hender det jeg stiller meg opp med kjengekanten, så bruker jeg denne macho-stemmen til Hareide, så ser jeg noe sånn som at nå, dronning Sonja, må du stikke og finne det sexy under tøyet, altså. Men da forsøker dronningen å slippe unna med å være Marit Bjørgen, så sier dronningen noe sånn som at jeg skjønner ikke hva det er, men kroppen fungerer ikke da. Men da kommer jeg øyeblikkelig opp på siden som Petter Northug, så sier noe sånt som at jeg kunne jo sånn at jeg bedre glir enn meg i kveld, jeg. Nede i Helner-gropa. Unnskyld meg, det vibrerer sånn i byksene lenge siden. Det er min majestet. Er det deg, Märtha Louise? Har du fått kontakt med det hinsidige? Har du farfar og far på tråden? Ja, jeg har sett meg over. Far, er du her? Kjære sønn. Kjære landsmenn, vi er uten hjem. Sitter her sammen med min far, kom Håkon og Simon. Vi begynner å være dansk, bringer han sammen hit. Og min mor, dronning Maud, som bringer engelsk. Vi ønsker alle sammen nordmenn i fredsvarende styrker. Santalmisjon, baptistene, metodistene, minister, ja, så har vi fått besøk av lyrisk alt, og Olga Marie Mikkelsen. Hun vil gjerne synge en liten sang for dere. Olga Marie, er du klar? Hurra for høy som fyr! Far, vil du også si det et lite øyeblikk, for her skal du få avslutte. Kø, Elsem, så må jeg rykte deilig eften. Og Gud, det var dejligt at være dansk konge i Norge. Fisse, baje og hornmusik. Tak for mig.